Da har vi et landsmøte som kommer om ikke alt for lenge, i alle fall kommer mye papir og sånn på forhånd, så det greit å være rimelig forberedt. Altså. Ja, dette jo helt nytt for meg da. Jeg har aldri vært på et landsmøte før. Er det stor utfordring å være med der første gangen? Nei, vi jo en stor delegasjon fra Oslo Akershus, så det hjelper. Og det delegasjonene som jobber veldig mye sammenlett. Men individuelt så må du ha gjort opp en egen mening. Men skal vi forberede å ha noen gruppemøte før vi skal på landsmøte? Ja, vi skal ha et gruppemøte. Akkurat. Så det første du må gjøre, være klar over at på landsmøtet så er det rimelig formelt. Det saksgang, sakene går helt etter den planen. Så du kan nesten bla deg gjennom dette her og tenke ut hvordan landsmøtet blir. Så når sakene kommer opp, så vet du røffelig hvor det er, og det er jo veldig greit inndelt da. Du ser jo her med farver og lignende, så du kommer fort på det. Så er det konstruering, det er de formelle, hvem som har de rollene og bla bla bla. Godkjenning, men da kommer sånn saksliste, den må du være orientert om. Og der er jo alle meningsberettiget selvfølgelig. Men hvor sendes den ut i god tid før? Ja. Det kommer til å komme et dokument tilsvarende dette. Regnskapet, da må du ha lest på formøtet, så går vi gjennom det, og det er vi uenige og alt mulig sånn. Arbeidsprogram, den viktigste saken, yes. Sammen med innsendte saker. For det er prioriteringer. Det er prioriteringer. Der ligger mye av jobben. Og noen av sakene er jo bare formaliteter, og andre er formaliteter, men kan bli kjempedebatt. Og da er det å lese det da. Men jeg tenkte, det er gruppeleder som på en måte tar ordet for gruppen i diskusjoner. Veldig ofte er det de som gjør det, men det er ofte sakskompetanse på andre. Ok. Du føler at du må være ryddig når du går på talerstolen, så derfor er du forberedt innlegg. Ikke sånn at du må skrive, det er ikke det. Nei. Men du må tenke deg om. Nei, det skal mye til at jeg tar ordet første gang jeg er på et landsmøte. Nei, ikke hvis det er din sak. Nei. Hvis Edgar sier at ja, dette kan du mest om. Ja, det er jo noen saker jeg brenner ordentlig for da. Nettopp. Og det er mye bedre at en som brenner for å kan noe om det. Og jeg har ganske sterke meninger om enkelte ting også. Ja. Her er det en handlingsplan. Mm. Og det står nok så detaljert hva man har tenkt å gjøre. Og da ligger også prioriteringer innbakt der. Akkurat. Og da er det jo ofte kanskje uenig, la oss si, for du har et alternativ i forhold til hva landsstyret hadde foreslått. Ja, ikke sant? Og det er jo av og til... For da kan du også gripe inn på budsjetter og alt. Ja, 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 nettopp. Det er prioriteringer hele greiene her. Dette er de viktigste prioriteringene vi gjør, dette her. Det behagelige er selvfølgelig at du nå slipper å slepe med deg så mye, for nå blir det elektronisk semester. Ja, det blir deilig. Avstemninger blir og trykker ja eller nei. Det blir en litt mer hemmelig avstemning, og det er en fordel. Vi får antagelig 8 delegater fra Oslo Akershus. Mm. Og da er vi jo 7 lokalforeninger. Og i og med at vedtektene sier at helst skal styreleder og nestleder i fylket møte, da har vi bare 6 plasser i disposisjon. Og kanskje en spesielt, fordi vi ser at en av sakene her er det en som kan veldig mye om, så vil vi ha vedkommende også som delegat. Men det er jo årsmøtet som bestemmer. Og det er årsmøtet i fylkeslaget. Fylkeslaget bestemmer hvem det skal være. Akkurat. Og forbundet sier at det er fylkeslederen, det er nesten en gitt. Og nestleder er da naturlig. Ja, spennende. Ja. Da har jeg fått et godt svar, Henning. Takk skal du ha. Flott det. Ok.